Andreas Østhagen. Jeg seniorforsker ved Fridtjof Nansens institutt. Arild og Iver har allerede vært derfra i dag. De er vel litt mer senior enn det jeg, selv om jeg også seniorforsker. Og så også en bistilling ved Nord Universitet, så et par hatter her jeg står. Men jeg skal ikke prate spesielt mye. Som sagt, vi skal ha korte snapshots fra 7 forskjellige forskere. Så det her skal gå unna. Vi skal starte nærmest oss, Bodø eller Tromsø, og så skal vi gå videre utover hele veien til Kina. Så uten å si så mye mer, så skal jeg først gi ordet til Karen Anna Eggen, som er forsker og doktorgradsstipendiat ved Institutt for forsvarsstudier, som skal si noe om nordområdene. Karen Anna? Ja, litt høyere enn meg, Andreas. Ok, skal bare legge frem meg litt saker her. Ja, håper dere klar for litt intens innspurt. Jeg har da skal bruke mine 5 minutter på å snakke om Russland og nordområdene. Og jeg skal snakke om Russland som sikkerhetspolitisk aktør etter 2014, og avslutningsvis snakke litt om Norge, forholdet til Norge. Russland er en arktisk stormakt som ser til nord og sin arktiske zone med et økonomisk og storpolitisk blikk. Klimaendringene åpner opp for økt skipstrafikk langs den nordlige sjøruta og enklere tilgang til naturressursene på russisk kontinentalsokkel, som Helge har snakket litt mer om og heldigvis utdypet litt nyansene der tidligere i dag. Innenfor begge områdene har Russland ambisjoner om å sikre russisk kontroll og suverenitet, samt hente ut store økonomiske gevinster. Og dette er særlig viktig i lys av den sosioøkonomiske stagnasjonen i landet. Etter 2014 har nordområdene i økende grad blitt gjenstand for et storpolitisk spill mellom Russland på den ene siden og NATO med USA i spissen på den andre. De russiske sikkerhetspolitiske målsettingene i regionen ligger likevel fast. Plasseringen av strategiske kjernefysiske arsenal og nordflåten på Kolahalvøya spiller en svært viktig rolle. Atomvåpnene utgjør landets ultimate sikkerhetsgaranti, og den kritiske anslagsevnen må beskyttes. Det samme gjelder luftforsvar av kritisk infrastruktur mot kryssermissilangrep fra USA, som alltid vil gå over Nordpolen, for det den korteste distansen. I takt med russisk stormaktsambisjoner og økonomiske forventninger har Russland brukt mye penger og tid på å modernisere arsenalene, nordflåten og infrastrukturen i regionen. Det har moderniseringen skapt innledningsvis ikke nevneverdig uro etter 10 år med neglisjering, men etter Russlands militære intervensjoner i Ukraina i 2014 fikk all øynene opp for et mer effektivt og samkjørt russisk militære med evne og vilje til å bruke militærmakten i lag med ikke-militære virkemidler for å oppnå strategiske mål. Det skapte stor usikkerhet i Europa, som også forplantet seg til nordområdene. NATO og allierte, blant annet etter ønske og initiativ fra norsk side, har økt sin militære tilstedeværelse og aktivitet i regionen og rettet skarp kritikk mot Russland. Russland på sin side har svart med en endring i retning av en mer aggressiv retorikk og virkemiddelbruk, inkludert økt militær aktivitet for å beskytte og hevde sine interesser i området, i regionen, og det har rettet kraftig refs mot alliert tilstedeværelse og øving på norsk territorium og i Norges nærområder. Den storpolitiske konteksten og Norges geografiske plassering gjør at Norge er utsatt for hele spekteret av russiske virkemidler, både mot militære og sivile mål. Per i dag er det aktivitet som finner sted på den lavere enden av konfliktskalaen, det vil si militær skrekking, informasjonsinnhenting, cyberoperasjoner, diplomatiske fremstøtt og diverse påvirkningsaktivitet rettet mot å endre meninger i hele eller deler av norsk befolkning. Og selv om det foregår på den lavere enden av konfliktskalaen, så skal vi også ha i mente at den informasjonen brukes for å sikre russisk dominans dersom spenningsnivået skulle eskalere til konflikt eller krig. Samtidig er Russland interessert i dialog og samarbeid, der det er formålstjenlig.
Og i nordområdene har Norge og Russland flere sammenfallende mål. At Lavrov tar turen til Tromsø og Oslo kan blant annet tyde på at Russland ønsker å se om det en ny regjering gir økt spillerom. Med forholdet til NATO lagt på is blir sånn her bilateralisering av forholdet til enkelte NATO-land enda viktigere. Russland ser på regionale fora som Barentsrådet, som et sikkerhetsnett når dialog på og internasjonale, når internasjonale spenninger blir høy, eller høy. De her foraene viktige, men vil lite trolig bidra til å dempe den overordnede sikkerhetspolitiske stemningen, spenningen. Det tross alt det samme Kreml som opererer i nordområdene, som i Østersjøen, i Svartehavet og i Donbass. Russlands stadig autoritære vending og verdenssyn vil trolig derfor resultere i økt selvhevdelse i tida fremover, også i nordområdene. Takk for meg. Tusen takk, Karen Anna. Veldig bra. Hold sett i tida, så slipper jeg å ta frem den strenge nordnorske stemmen igjen. Da hopper vi rett videre. Vi fortsatt i nesten nordområdene, i hvert fall i Høgge. Vi skal høre om Europa og Russland. Da har vi Adrian Rongstad fra Universitetet i Grøningen. Adrian, ordet ditt. Tusen takk, Andreas, og tusen takk for at jeg fikk lov til å være det internasjonale innslaget her. Ja, Russland og EU. Forholdet mellom Russland og EU, det vet vi jo sannsynligvis alle her i salen, litt bittegrann anstrengt, for å si det mildt. Vi har gjensidige sanksjoner, vi har gjensidig mistenkeliggjøring, vi har gjensidige trusselbilder, og vi har det som, for å bruke et begrep fra min egen forskning, jeg ville kalle gjensidig stigmatisering. Men heller enn å gå over enda en gang hvordan vi har kommet hit, så vil jeg bruke min tid på å bruke et case, eller en sak, en aktuell sak, som har blitt nevnt allerede i dag, nemlig Nord Stream 2, rørledningen fra Russland til Tyskland, som en slags prisme for å illustrere noen nåværende tendenser og spenninger og utfordringer i forholdet mellom EU og Russland. Jeg har tre punkter, ett om forholdet sett fra Russland, ett om forholdet sett fra EU, og ett om det bredere bildet. Det første punktet det at fra Russlands side så Nord Stream 2 akkurat et godt eksempel på hvordan de foretrekker å forholde seg til EU og Europa. Det å gå rett til kjernen, og kjernen den Berlin, ikke Brussel. Russerne vil helst forholde seg direkte til de europeiske store landene, stormaktene om du vil, og har på et vis vanskelig for fullt ut å godta EU som en likeverdig og seriøs aktør. Som Russlandskjenneren Mark Galeotti pleier å si det, det et ekko her av Stalins berømte kommentar om paven. Hvor mange militære divisjoner har EU egentlig? Dette beskrives, denne tilnærmingen analyseres ofte som en slags bevisst splitt- og hersk-teknikk, og det sikkert noe i det også. Men det handler også, som vi har hørt mye om her i forrige panel, mye om status og selvbilde. Russland ser på seg selv som en stormakt. De vil snakke med andre stormakter. De vil anerkjennes av andre stormakter. Og det at de mest russlandskritiske stemmene, i hvert fall som de ser det da, innad i EU, land, både når det gjelder minnepolitikk, gasspolitikk og så videre, land som de rett og slett ser på som mindreverdige, mindre verdt enn seg selv i hvert fall, gjør dem om mulig enda mindre interessert i å høre på kritikken. Så vidt jeg kan se, så det ingen tegn på at denne brede tilnærmingen, nå går jeg ikke veldig i detalj, vil endre seg. For å gi et eksempel, så nevnes for eksempel ikke EU i det hele tatt i den nasjonale sikkerhetsstrategien som ble publisert i sommer fra russisk side. Det andre punktet fra EU, det at for EU så illustrerer Nord Stream 2 to relaterte spenninger og utfordringer i tilnærmingen til Russland. Vanskeligheten av å snakke med en samlet stemme, og ha en beskjed, og vanskeligheten med å balansere mellom prinsipiell og pragmatisk politikk. For det sender jo unektelig litt blandede signaler til russerne, når Tyskland dytter gjennom et slikt prosjekt, samtidig mot polske protester, mot andre protester, mot amerikanske protester, samtidig som sanksjoner mot Russland over Krim og konflikten i Øst-Ukraina fornyes jevnlig, samtidig som russerne tar inn Alexei Navalny og Europaparlamentet gir Sakharov-prisen til Navalny, og samtidig som det retter sterk kritikk både fra Tyskland og andre europeiske land og EU, ikke minst, mot den forverrende menneskerettighetssituasjonen i Russland.
Og det demonstrerer også den fortsatte europeiske avhengigheten av russisk gass som en del av energimiksen i Europa. Tross ambisjonene om omstilling, om den grønne omstillingen som vi har hørt om tidligere i dag. Og derfor at man er pukka nødt til å snakke og handle med russerne, selv om man er grundig uenig med dem i veldig mange ting, sånn som utenriksministeren sa i dag morges. To spennende faktorer fremover, veldig kort på EU-siden, blir for det første hva som skjer med tysk-russlands politikk når den russisktalende og veldig erfarne Merkel erstattes av Olaf Scholz, etter alle solemerker, og en mulig koalisjonsregjering med mer kritiske røster fra de grønne og fridemokraterne. Så det en ting å se. Og for det andre, hvordan EUs såkalte Green Deal overlever covid og gasskrisa, og hvordan det etter hvert virker inn på forholdet til russisk gass. Mitt siste punkt, det at Nord Stream 2 også illustrerer hvordan forholdet mellom Russland og EU ikke bare handler om Russland og EU, men påvirkes av globale forhold, hendelser og strukturer. Tysklands beslutning, for å gå helt tilbake til nesten til begynnelsen, det går vi litt tilbake, men Tysklands beslutning om å ikke bruke kjernekraft, for eksempel, som en del av energimiksen i den grønne skiftet, ja, det var veldig sterkt influert av Fukushima-ulykken i Japan. Amerikansk innblanding og sanksjoner mot Nord Stream 2 handler jo offisielt om at de mener det en dårlig deal for Europa og for å beskytte Ukrainas posisjon som Ukrainas transittdetekter fra russisk gass, men det handler jo også om at amerikanerne har lyst til å eksportere LNG til Europa. Og den nåværende europeiske gasskrisa som russerne prøver å bruke for å ekspedere endelig godkjenning av rørledningen, som vi har hørt litt om tidligere, er jo drevet både av klimafaktorer, kald vinter, varm sommer, og økt etterspørsel for LNG på grunn av økonomisk oppgang i Asia, det vil si globale markedskrefter. Så det viktig at vi også ser disse bredere trekkene når vi ser på EU og Russland, og med det så kan vi fortsette å zoome ut, kanskje. Tusen takk. Tusen takk, Adrian. Jeg får på meg en bøyle nå, så nå kan jeg bevege meg litt fritt til frustrasjon for de som skal filme der oppe. Vi skal definitivt hoppe ut, men ikke så veldig langt ut. Vi beholder oss fortsatt i det såkalte Vesten. Vi skal høre om USA og NATO. Og det hører vi fra da Jakob Godzimirski, som fra NUPI. Jakob, ordet ditt. Takk. Ja, jeg fikk en veldig enkel oppgave. Fortelle noe fornuftig om USAs forhold til USA på 5 minutter, til USA og NATO, riktig nok. Og der bare å sette i gang, ikke vent til å høre denne norske stemmen. Jeg skal begynne med å fremme noen påstander, og så skal jeg snevre dette til 3 dimensjoner i dette forholdet mellom Russland og USA / NATO. NATO skal jeg ikke snakke så veldig mye om, fordi sett fra et russisk perspektiv, NATO betraktes som et slags appendiks til amerikansk makt i Europa, og det er ikke det som, det er noe som opptar russerne veldig mye, men de helst henvender seg direkte til USA for å drøfte forskjellige typer spørsmål. Men hvis vi begynner med disse påstander, man kan si at USA er kanskje det viktigste landet på det offisielle russiske interessekartet. Det er min første påstand. Min andre påstand er at forholdet til USA dreier seg hovedsakelig om makt, som forstås som evne til å påvirke andres beslutninger og handlinger. Dette fokuset på makt skilles igjen den russiske maktelitens forstørrelse av krefter som påvirker relasjoner mellom stater. Denne forstørrelsen er igjen forankret i realpolitisk tilnærming til internasjonale relasjoner som tolkes som et nullsumspill sett fra et russisk perspektiv. En slik forstørrelse skilles igjen både historiske og personlige forhold. Det viktigste historiske forholdet var rivaliseringen mellom to supermakter under den kalde krigen, som til syvende og sist handlet om makt, evne til å påvirke global utvikling. Det var også ideologiske elementer, økonomiske elementer i denne rivaliseringen, men til syvende og sist så handlet det egentlig om makt. Blant personlige forhold er det først og fremst erfaringen av kollaps av Sovjetunionen, som var kanskje den viktigste og mest traumatiske erfaringen til mange sentrale skikkelser i den nåværende makteliten i Russland.
Mange av de viktigste medlemmer av denne makteliten, med president Putin i spissen, har sine retter i den sovjetiske etterretnings- og kontraetterretningstjeneste, som alltid betraktet USA og NATO riktig nok som den viktigste og den farligste fienden. Sovjetunionen sin nederlag i den kalde krigen og dagens spenning i forholdet mellom Russland og Vesten ses i denne sammenhengen først og fremst som et resultat av amerikansk politikk, og dette er også et viktig element som farger dagens forhold til USA. Og dette forholdet kan tolkes gjennom tre dimensjoner. Det er den bilaterale dimensjonen, den regionale europeiske dimensjonen, hvor NATO spiller en viktig rolle, og så er det den globale dimensjonen. Når det gjelder den bilaterale dimensjonen, så er økonomiske forhold ikke så veldig viktige. Russland stod i 2019 kun for 0,60% av den amerikanske eksporten, og den russiske eksporten representerte tilsvarende tall. Når det gjelder eksporten og importen i Russland, så står USA for litt i underkant av 4%, så det er helt marginale størrelser. Det som allikevel gjør dette bilaterale forholdet viktig, er at vi har å gjøre med to svært forskjellige politiske systemer. På den ene siden har vi denne sterkt personaliserte maktvertikalen som gjør det mulig for russerne å ta forholdsvis raske beslutninger. På den andre siden har vi et forhold som et politisk system som er basert på et slags forholdsvis velfungerende system av checks and balances. Og så er det slik at Putin har sittet med makten i mer enn 20 år, og han har forholdt seg til fem amerikanske presidenter, og det gjør at det er veldig naturlig for russerne å prøve å påvirke politiske beslutninger og prosesser i USA. Et godt eksempel er måten russerne har valgt å støtte direkte og indirekte Trump i 2016-valget. Og så er det slik at russisk økonomi er cirka 5 ganger mindre enn den amerikanske. Den sliter fortsatt med modernisering, er fortsatt en råvarebasert økonomi som trenger adgang til utenlandske markeder, mens amerikansk økonomi er forholdsvis innovativ og som sagt 5 ganger større enn den russiske. Og dette behovet for teknologi som russerne sliter med er også noe som påvirker dette forholdet. Teknologisk spionasje rettet mot USA er for eksempel et viktig element i dette forholdet. Men det at Russland avhenger av å ha tilgang til globale energimarkeder gjør det også mulig for USA å innføre sanksjoner mot russiske interesser. Så det er også noe som farger dette bilaterale forholdet. Når det gjelder Europa, den regionale dimensjonen, så er det først og fremst to momenter som påvirker dette russiske synet på USA. Det er først og fremst USAs og NATO tilstedeværelse i Europa som legger hindringer for Russlands ønske om å opprette et slags europeisk maktkonsert som hvor Russland hadde hatt relativt mer makt i forhold til en del europeiske stater. Og det andre forholdet er USAs mer fremtredende rolle i det nære utlandet som Russland betrakter som sin egen interessesfære, ikke sant? Og på det globale planen så har vi to forhold igjen som er viktige. Det første er at Russland betrakter USA som den eneste partneren de kan snakke med om strategisk stabilitet på det globale nivå. Det gir Russland samme posisjon i det internasjonale systemet som USA, noe som de har vært veldig interessert i, fordi det er en slags anerkjennelse av deres stormakt, ambisjoner til og med delvis på grunn av kjernefysiske våpen, supremakts kapabiliteter. Og det andre forholdet som preger dette sinnet Moskva her på USA er det som skjer i denne makttriangelen som består av USA, Kina og Russland. Det er viktig for Russland å posisjonere seg riktig i dette makt i denne triangelstrukturen. Og det er kanskje det som er noe som kommer til å prege dette forholdet også i mange år fremover. Hvis man skulle oppsummere kort, så kan man si at Russland i forhold til USA har brukt sine begrensede økonomiske ressurser til å oppnå en anerkjennelse som en slags stormakt som alle andre stormakter må regnes med, inkludert USA. Takk.
Tusen takk, Jakob. Det var veldig fint. Det var like før jeg ble en syttet nordlending der, men vi holdt oss innenfor. Ja, da skal vi litt sør. Jeg vet ikke om det sør-øst. Jeg ikke helt sikker på breddegrad i forhold til Kirkenes. Kristian Åtland fra FFI skal prate om Ukraina og Russland. Kristian? Takk for det. Jeg skal altså si noen ord om Russlands forhold til Ukraina. Det første momentet som jeg har lyst til å trekke fram i den forbindelse er jo at Ukraina et tema som Russlands politiske lederskap har sterke meninger om, og som de ofte uttaler seg om i mediene. Og slik har det for så vidt vært helt siden demonstrasjonene på Maidanplassen i Kiev vinteren 2013-2014. Men i det siste året så har den russiske opptattheten av Ukraina og Svartehavsregionen nådd nye høyder. Forskerkolleger, deriblant Pavel Bajev, har med rette brukt uttrykk som fixation og obsession for å beskrive den plass som Ukraina har fått i russisk utenriks- og sikkerhetspolitikk. I juli i år så ble det lagt ut et langt essay på Kremlin.ru med titlen «Om den historiske enheten mellom russere og ukrainere». Dette essayet var skrevet, eller i alle fall undertegnet, da, av Vladimir Putin. Det inneholdt en rekke referanser til historien, til dels kreative sådanne, og hovedbudskapet var kort fortalt at russere og ukrainere i bunn og grunn er et og samme folk, og at Ukraina bare ville kunne bevare sin selvstendighet gjennom et partnerskap med Russland. Og, så dette essay inneholdt en rekke påstander som den jevne ukrainer, særlig vest-ukrainer selvfølgelig, men også landets nåværende politisk ledelse betraktes som både utidige, uriktige og potensielt farlige. Tidligere president og nåværende viseformann i det russiske sikkerhetsrådet, Dmitri Medvedev, fulgte opp med en artikkel tidligere denne måneden i avisen Kommersant. Hans artikkel hadde titlen «Hvorfor det er meningsløst å ha kontakt med dagens ukrainske lederskap». Og i denne artikkelen så utdyper Medvedev allerede kjente russiske påstander, som at president Zelenskyj står i ledtog med de mest radikale nasjonalistiske kreftene i Ukraina, og at Ukraina var blitt en vasallstat kontrollert og finansiert av USA og Vesten. Videre ble det påstått at det nåværende lederskapet i Kiev var både korrupt og ikke til å stole på, at Zelenskyj og Russlands motparter i Donbass-forhandlingene var en gjeng med notoriske løgnmakere, og at Russland av disse andre grunner ville legge den politiske dialogen med Ukraina på is inntil et nytt og mer russisk-vennlig regime kom til makten i Ukraina. Det siste er noe som Russland sannsynligvis vil måtte vente lenge på. Den antagonisme som i dag preger det russiske-ukrainske forholdet vil neppe gå over med det første, og jeg vil påstå at Russland i stor grad har seg selv å takke for at det er sånn. Så sent som i januar 2012 så viste meningsmålinger at 86% av Ukrainas befolkning ønsket et åpent og vennskapelig forhold til Russland, mens bare 9% ikke gjorde det. Dette bildet endret seg drastisk i de påfølgende to årene. I våren 2014 hadde prosentandelen av ukrainere som ønsket et vennskapelig forhold til Russland falt fra 86 til 35, og andelen som hadde fått et ufordelaktig syn på Russland i den samme perioden hadde økt fra 9 til 60%. Denne utviklingen og den samtidig økende oppslutningen om NATO i Ukraina har naturligvis sammenheng med Russlands okkupasjon og anneksjon av Krimhalvøya i mars 2014, Russlands involvering i den fortsatt pågående konflikten i Donbass, som startet i april samme år, og Russlands adferd i de maritime områdene på NATOs sørøstlige flanke. Så noe enkelt kan man si at den russisk-ukrainske konflikten utspiller seg på disse tre arenaene, altså på Krim, i Donbass, og i Svartehavet, Azovhavet og Kertjstredet. På Krim så har Russland i senere år gjennomført en betydelig styrking av sitt militære nærvær. Formålet med den russiske styrkeoppbyggingen her er ikke bare å konsolidere gevinsten som er oppnådd gjennom Russlands territorielle kontroll over denne halvøya. Krim betraktes i økende grad også som et springbrett for russisk dominans i Svartehavsregionen og maktprojeksjon mot østlig Middelhav. Konflikten i Donbass skiller seg fra situasjonen på Krim ved at det fortsatt pågår kamphandlinger der. Våpenhvileavtalen som ble inngått i februar 2015, kjent som Minsk 2, brytes jevnlig senest denne uken. Minsk-prosessen og den såkalte Normandie-gruppens arbeid står i stampe, og utsiktene for en politisk løsning er heller mørke. Så det beste som partene kan håpe på i dagens situasjon er å oppnå en fungerende våpenhvile. Konfliktnivå har, som jeg var inne på, økt også i de maritime områdene,
som på mange måter den tredje konfliktarenaen. Om lag to tredjedeler av Ukrainas økonomiske zone utenfor Krim kontrolleres i dag av Russland, og ferdselen av ukrainske og tredjelands handelsfartøyer inn og ut av Kerch-stredet begrenses av russiske restriksjoner, inspeksjoner og militære styrkemarkeringer. Hvis jeg til slutt skal si noen ord om hvordan Russlands adferd i Europas sørøstlige hjørne skiller seg fra landets adferd i andre deler av verden, så vil jeg si at Russland i sitt forhold til Ukraina har vist en skremmende stor vilje til å sette til side tidligere inngåtte avtaler og folkerettens spilleregler. Mens Russland i nordområdene og Arktis stort sett følger spillereglene, respekterer havretten og nabolandenes grenser, suverenitet og territoriell integritet, kan det samme ikke sies å ha vært tilfelle i landets forhold til Ukraina. Her har Russland siden 2014 opptrådt som en revisjonistisk stat og brukt sine militære maktmidler for å flytte opp landegrenser, tilrive seg rettigheter og innføre en ny regional orden, definert og håndhevet av Russland. Lærdommene fra Ukraina og Svartehavsregionen er ikke nødvendigvis overførbare til andre regioner, men de er utvilsomt blitt en kilde til bekymring på vestlig, inkludert norsk side. Den markante forværingen som har skjedd i Russlands forhold til Vesten, NATO og EU etter 2014, kan etter min mening i stor grad tilskrives landets adferd overfor Ukraina. Takk. Tusen takk, Christian. Da er vi kommet over halvveis, faktisk. Vi kunne jo sikkert hatt en konferanse på hver og en av disse temaene og foredragsfokuset. Men vi skal prøve å samle trådene litt på slutten. Men først over til deg, Kristin Fjestad, som er seniorforsker ved NUPI, og skal prate om Kaukasus og Sentral-Asia. Ja, beklager. Fort gjort å bo med når man fokuserer på nordområdene selv. Ja, vi beveger oss østover til Sentral-Asia, som er en region som i likhet med så mange andre ofte blir beskrevet som Russlands bakgård. Jeg skal legge vekt på i denne presentasjonen at denne regionen har endret seg mye i løpet av de 20 årene Putin har sittet ved makten, og at det også har påvirket Russlands rolle i regionen, mange vil hevde, i retning av at de har mindre betydning i dag enn de historisk har hatt, og også tidligere i den postsovjetiske perioden. For å forstå Russlands rolle i Sentral-Asia i dag, er det to utviklingstrekk som jeg har lyst til å legge litt spesielt vekt på. Og det første er, som blant annet Iver var inne på i sin presentasjon tidligere, at andre stater, og da spesielt Kina, har blitt veldig viktige i Sentral-Asia. Og det andre punktet, og også viktig, mener jeg, er at de sentralasiatiske statene har utviklet sin egen politikk og sine interesser. Så for å si litt mer om punkt nummer én, så er det da sånn at Sentral-Asia i dag er en region der Russland møter ikke bare de fem sentralasiatiske statene, men også Kina, USA og andre asiatiske og europeiske stater. Økonomisk er dette mangfoldet i Sentral-Asia blitt veldig tydelig. Kinas handel har vokst betydelig, og Kina er nå rett bak Russland i totalt handelsvolum. I Usbekistan, som er det største landet i regionen i folketall, har Kina siden 2015 vært den viktigste handelspartneren, med Russland som nummer to og Sør-Korea som nummer tre. Også vestlige land er veldig viktige økonomiske partnere for de sentralasiatiske statene og investerer også mye i regionen. EU er Sentral-Asias viktigste eksportmarked og inngikk i 2015 en såkalt forsterket partnerskapsavtale med Kazakhstan. Men det er jo ikke bare på det økonomiske feltet at Kinas økende innflytelse er synlig. Den er også synlig gjennom mange store infrastrukturprosjekter. Og da snakker jeg selvfølgelig om Beltevei-prosjektet, som faktisk ble lansert i Kazakhstan i 2013, og hvor Kazakhstan blir sett på som et nøkkelland, og egentlig Sentral-Asia som en nøkkelregion for at Kina skal nå sine regionale og globale ambisjoner. Og de siste årene har Kina også utvidet porteføljen fra tidligere fokus på store prosjekter som vei- og rørledninger til å investere mer i industri og teknologisk samarbeid på den såkalte digitale silkeveien. Kina leverer nå overvåkningsteknologi til smart city-satsinger i flere av de sentralasiatiske statene, og Huawei er en stor aktør på 5G-nett og infrastruktur i regionen. Dette voksende engasjementet fra Kina har i stor grad sammenfalt med en periode hvor Russlands økonomiske handlingsrom har vært mer begrenset.
Russland selvfølgelig fortsatt en veldig viktig aktør i Sentralasia, spesielt på sikkerhetsfeltet, men de har vært nødt til å utvide og utnytte en større utenriks- og sikkerhetspolitisk verktøykasse. Siden 2015 har Putin snakket om Russlands visjon om et større Eurasia eller et større eurasiatisk partnerskap. Og jeg mener at det kan ses på både som et forsøk på å bevare en sentral posisjon i regionens utvikling, og som en anerkjennelse fra Moskva av at de ikke lenger den dominerende aktøren. Samarbeid med andre, først og fremst Kina, men også Tyrkia, Iran, India og Pakistan nødvendig. Og jeg tror også at denne liksom, visjonen spiller litt opp til det Iver også snakket om dette med å ha en positiv kraft, som jeg tror ganske, sånn, som vi kan snakke mer om etterpå, men som jeg tror der skiller det seg litt fra hvordan vi ser Russland operere andre steder, men at de faktisk prøver å svare på Kinas beltevei ved å på en måte erklære sin egen større regionale visjon. Men i tillegg til at Kina og andre land nå spiller en mye større rolle, det andre punktet som jeg vil legge vekt på, at de sentralasiatiske statene har blitt mer selvstendige utenrikspolitiske aktører. De har utviklet sitt byråkrati, sitt diplomati og sin politikk. Og veldig mye av forskningen på Sentralasia har opp igjennom årene egentlig handlet om landene rundt. Det har handlet om Kina og Russland, USA, EU. Men de siste årene så det flere som har pekt på at de sentralasiatiske regimene aktører som har sin egen politikk, ofte beskrevet som balanserende, og at de etter hvert har blitt ganske gode på å prøve å finne, få mest mulig ut av de andre som interessert i området. Dette påvirker selvfølgelig ikke bare Russlands, men også andres handlingsrom i regionen. Og dette går jo ikke imot det at Russland selvfølgelig har mange områder hvor de fortsatt samarbeider tett med de sentralasiatiske statene, kanskje spesielt militært, men også på handel, og som destinasjon for mange av Sentralasias arbeidsmigranter. Samtidig så vil jeg avslutte med å gi noen eksempler på områder hvor de sentralasiatiske statene uttrykker sin bekymring eller avviser tettere samarbeid med Russland. Og det fremste eksempelet på dette kanskje mot Russlands forsøk på å styrke regional samarbeid og integrasjon i den Eurasiske økonomiske unionen fra 2015, hvor Kasakhstan og Kirgisistan, som de eneste foreløpige medlemmene, aktivt motarbeider russiske forsøk på å gjøre dette til en mer politisk union. Et annet stridspunkt Russlands annektering av Krim i 2014, hvor Krim ikke har blitt anerkjent av noen av de sentralasiatiske statene. Og et tredje aktuelt eksempel ulike posisjoner på Taliban etter USA og NATOs tilbaketrekning fra Afghanistan. Russerne ønsker regional og internasjonal enighet og et bredt samarbeid om Afghanistan, men samtidig så har deres rolle som en garantist for sikkerheten til de sentralasiatiske statene blitt mer aktuell. Russland har en militær base i Tadsjikistan og har gjennomført flere øvelser på grensen til Afghanistan de siste månedene. Spenningen mellom det nye Taliban-styret og Tadsjikistan veldig høy, og Tadsjikistan det eneste landet som på en måte har tatt aktivt til motmæle, og rapportene sier også at de til en viss grad støtter den afghanske opposisjonen. Jeg mener at dette kan gi Russland en stor utfordring med å forene den mer globale rollen som vi ser som ansvarlig stor makt og fredsmegler med regionale forventninger til russisk støtte, spesielt militært mot trusler utenfra. Tusen takk, Kristin, på Sentralasia. Nå skal vi til Kaukasus, eller Sør-Kaukasus rett og slett, og Midtøsten. Julie Wilhelmsen, seniorforsker fra NUPI, skal fortelle oss om det. Julie? Tusen takk. Jeg skal forsøke å skissere to russiske utenrikspolitiske typer eller prototyper, og egentlig plukke opp litt der Kristin slapp. For jeg har blitt bedt om å si noe både om hvordan Russland agerer i forhold til Midtøsten, og hvordan Russland agerer i forhold til Kaukasus og med Georgia som eksempel. Og jeg begynner med den første typen som den nyeste, eller som vil høres ut som det nyeste for publikum, tror jeg. Og det dreier seg om Midtøsten og Syria. For i Syria har Russland meislet ut en ny rolle for seg selv som fredsmegler i en multipolar verden. Russlands nye engasjement i Midtøsten ikke noe Russland må. Riktig nok hadde Russland en interesse i å ramme IS. Men først og fremst var Russlands intervensjon i Syria fra 2015
en mulighet for å sette en stopper for det de kaller vestlig regimeendringspolitikk, og å finne en ny rolle som en leder i verdenspolitikken. Så til hvilke verktøy de har tatt fra den utenrikspolitiske verktøykassa for å gjøre dette. Selv om Russland intervenerte militært med flystyrker, militære rådgivere, spesialstyrker, og de testet til og med sine nye cruise-missiler langt bortefra, så unngikk de bakkestyrker inn i Syria, og det militære engasjementet var på et vis uforpliktende. Jeg vil si det viktigste verktøyet Russland har brukt i Midtøsten har vært det diplomatiske. Russland utførte et bredt diplomatisk fotarbeid i forhold til alle regionale aktører i Midtøsten. Og de har fungert som en slags maktmegler, forsøkt å binde sammen konflikterende parter i en løs koalisjon mot for stabilitet. Dette har dreid seg om tett samarbeid med Iran og Tyrkia, men også, hvis du begynner å gå nærmere etter i sømmene, med faktisk nesten alle sterke makter i Midtøsten. Et nøkkelord i Astana-prosessen, som den politiske prosessen Russland har ledet, har vært forhandling og kompromiss for å bilegge konflikt. Ja, man har hatt med Assad, men man har forsøkt å presse Assad til å sitte sammen med det man kaller den moderate opposisjonen i Syria. Og dette et diplomatisk bord der USA og Vesten ikke har noen plass, eller ikke vil ha noen plass. I Midtøsten spilles den tradisjonelle versjonen av folkeretten opp, den Jardar snakket om, den versjonen av folkeretten som Russland liker. Det snakkes om statenes uavhengighet, retten til ikke-innblanding og territorial suverenitet. I Kremls retorikk Assads Syria en selvstendig legitim aktør hvis suverenitet må respekteres. Mens Russland fremstiller seg selv som offeret i Kaukasus, Russland en som rehabiliterer offeret etter Vestens feilslåtte politikk i Midtøsten. Og de sier de har en spesiell kompetanse på dette. Det trekkes på Russlands multikonfesjonelle og multietniske arv, der islam behandles med respekt, i alle fall det man kan klassifisere som offisielt islam, og der alle nasjoner skal med. Hvis dere følger nøye med på det som skjer i prosessen rundt i Afghanistan i dag, etter Talibans overtagelse av Kabul, så det nettopp denne rollen Russland spiller opp. Men Russlands grep om Midtøsten relativt overfladisk og svagt. Og man må si de har fått mye ut av lite. Prosessene har ofte et slags diplomatisk ferniss, og alle disse maktene som Russland forsøker å megle mellom, ofte sterke og lar seg ikke nødvendigvis styre. Dessuten så Russlands nye soft power i Midtøsten av en negativ art. De har en soft power fordi USA har mistet sin appell. Sin ledestilling. I Kaukasus og i Russlands nære utland derimot har Russland tatt på seg en rolle som truet part i en livsviktig kamp med det de nå oftere og oftere kaller det kollektive Vesten. Det en knallhard konfrontasjonslinje som Christian beskrev overfor Ukraina og som veldig lik i Georgia, der alle typer verktøy blir våpen. Russland og Georgia har ingen diplomatiske forbindelser på høyt nivå siden 2008, da krigen gikk for seg. Russland snakker hverken med eller om Georgia, unntatt som en utpost for vestlig militærmakt, og da i svært aggressive ordelag. Det finnes ikke kompromiss i Russlands linje. Handel og økonomisk samkvem brukes som en brekkstang, og bruk av militærmakt ligger alltid latent i verktøykassa. Med piggtråd rundt og militærbaser i Abkhazia og Sør-Ossetia har Russland en slags jernklo inne i Georgia. Og her ikke stabilitet et poeng i det hele tatt. Det alltid mulig å destabilisere for å sikre Russlands kjerneinteresser. I legitimeringen av maktbruk trekkes det ofte på den nye versjonen av folkeretten. Den Russland sier de egentlig ikke liker. Det snakkes om retten til å intervenere for å hindre humanitære kriser og for folks beskyttelse. Hvis Kosovo blir selvstendig, må også Sør-Ossetia
og Abkhazia blir det. Når Georgia blir vestens stedfortreder I Kremls øye, blir landets rett til suverenitet underordnet, og Russlands eksistens overordnet. Men det jeg hadde lyst til å si helt til slutt, nå skal jeg slutte, det som problemet med denne utenrikspolitiske typen eller strategien, det at det at Russland ønsker å være en storebror, og det uttrykker de helt klart for det georgiske folket, for eksempel. Men det finnes få lillebrødre som har lyst til å forholde seg positivt til en storebror som tvinger og tar, akkurat slik det ble beskrevet her I forhold til Ukraina. Også. Og her altså Ukraina og Georgia I Kaukasus, veldig parallelt. Tusen takk, Julie. Litt ufint av meg å avbryte deg på den måten, men jeg har fått streng beskjed av NUPI om å holde tiden her. Og vi har ett foredrag igjen. Tom Røseth, som førsteamanuensis ved Forsvarets høyskole, som skal ta det avslutningsvis til Kina. Så Tom, ordet ditt. Ja, sist, men Kina ikke minst, Andreas. Også Russland-Kina-relasjonen, den er god. Og for Russland så det godt å ha, og det vil være godt fremover, å ha altså verdens kommende største økonomi på alle målstokker om ikke så lang tid på sin side. Jeg vil betegne Russland-Kina-relasjonen som et strategisk partnerskap, og det har nærmest vært lineært de siste årene. Fra 2010 så kom det store energiavtaler, først på olje og så på gass, langsiktige sådan med rørledningssystemer. Og fra, som vi alle vet, 2014, så med Ukraina, okkupasjonen I Krim, på Krim og I Donbass, så fikk jo, som følge av vestlige sanksjoner, så fikk jo denne relasjonen økt fart. Så et strategisk partnerskap, men det også viktig å huske på, det ingen allianse. Altså, det en vinn-vinn-situasjon, langsiktige interesser, men de mangler altså, som det har vært snakk om her, felles normer og verdier, eller vi har snakket om identitet og sånne ting. Så det begrensninger I relasjonen, og blant annet Sentralasia, som Kristin var inne på. Men vi ser jo da at relasjonen har, som til sammenligning for mange av disse viktige områdene, så jeg vil jo hevde at Kina viktigst, for det gir liksom lokale, regionale og globale konsekvenser da, at disse to samarbeider tett. Lokalt så det jo Russland som åpner Arktis for Kina I stor grad, det jo det, med en strategisk sjørute, olje- og gassaksess, og innbydelse til å bidra I infrastrukturen. Da. Regionalt så det Russland-Kina-relasjonen som kommer til å forme mye av utviklingen I Sentralasia, hvordan det kommer til å gå, de har felles interesser der, på stabilitet, de vil ha en rolig bakgård, og sånt, men de konkurrerer jo på innflytelse der, hvor Russland har tradisjoner for å være dominerende da. Og det endrer seg jo kraftig nå. Og internasjonalt så endrer jo maktbalansen. Nå det jo selvfølgelig Kinas vekst som liksom hovedmomentum I det, men det hjelper jo at Kina ikke står alene. Og i Sikkerhetsrådet for eksempel så koordinerer de godt. Og det viktig å ikke stå alene og bli fordømt av resten av verdenssamfunnet. Men også liksom maktdynamisk her, så følger jo Kinas vekst til at USA må fokusere mer på Stillehavet og Kina, mens Europa må fokusere da på Russland. Her blir det en arbeidsdeling. Som man må ta siden amerikanske ressursene kanskje ikke drar til å dekke alt lenger da, ikke sant?
Men den viktigste faktoren da for disse tre dimensjoner, nivåene om du vil, er jo at altså samarbeidet med implikasjonen av samarbeidet er at begge har ryggen fri. Ingen av de trenger å bruke store ressurser på en tofrontssituasjon. Altså, vi husker jo tilbake på 70-80-tallet, hvor det var en enorm styrkeoppbygging på den felles grensen mellom Russland og Kina. Det slipper man i dag. Man har mulighet til å prioritere. Både Beijing og Moskva kan prioritere sine prioriteter. Og det for Kina så er jo det Sør-Kina-havet, Taiwan, som vi hører mye om i dag, og nærområdene i syd. Og så for Russland så er det jo det Europa, Arktis, Ukraina og Syria som Julie snakket om. Så det gir store muligheter. La meg nevne noen andre følger da med partnerskapet. Og det er litt relatert til hva som vi snakket om tidligere i dag, at det nå står ikke alene mot disse vestlige normene og verdiene, ikke sant? Nå kan vi stå sammen. Det gir legitimitet. Det gir legitimitet til å like følge press for demokratisering. Og at det er liksom legitimt å være mer autoritær. Jeg tror ikke vi kommer til å se noe sånn demokratisering i nær fremtid. Et annet følge er jo økonomisiden, altså de samarbeider tungt økonomisk. Nå ser jeg jammen meg, han kommer allerede der. Men poenget mitt med økonomi er at det er ikke bare å negere USA og Vesten. Det har blitt økonomiske samarbeid, det står på egne ben, og den bilaterale økonomien har blitt stor. Over 120 milliarder antas da for år i år. De støtter hverandre militært. Det pågår akkurat en øvelse, eller akkurat avsluttet, rundt Japan hovedøyen, med 10 fartøy totalt. De øver ikke bare ved siden av hverandre parallelt, de øver sammen. Spesielt ser vi det på maritime øvelser. Også samarbeidet i Arktis og i Sentral-Asia, hvor de også da har en utfordring. Men det som er svakheten kanskje i relasjonen er at det er veldig toppstyrt. Det er ikke folk-til-folk-samarbeid på samme måte som man kanskje skulle forvente. Det er få som kan kinesisk i Russland, og det er få som snakker russisk i Kina. Jeg tror vi runder av med å si at samarbeidet, det er under utvikling, og det er et strategisk partnerskap som utvikler seg, men det blir ingen, det skal mye til for at det skal bli en militær allianse, så det trenger nok ikke Vesten å frykte, men at disse to i tospann kommer til å bli en utfordring, det blir nok tilfelle i årene fremover. Veldig fint. Tusen takk, Tom. Alle disse forskerne har jo ufattelig mye kunnskap på det her, så det er helt sikkert bare å ta kontakt med dem hvis dere lurer på mer. Forskere liker å prate, så de har sikkert ikke noe imot det. Hvis jeg skal oppsummere panelet her, så vil jeg vel si at forsvaret er best til å holde tida, så vidt. Men hvis vi skal se litt mer faglig på innholdet, så har vi dessverre bare 7 minutter. Til spørsmål, og 7 forskere. Vi skal prøve oss på 1 minutt hver, det tror jeg ikke helt går. Men av mangel på egen oppfinnsomhet, så skal jeg fortsette på Christian sitt poeng, som han avslutta med. Altså Russlands handlinger i Ukraina, eller Russlands forhold i den regionen, sammenlignet med Russlands forhold i andre regioner.
Så kunne dere, hver og en av dere, tenkt litt rundt det? Altså nordområdene, Kina, Sør-Kaukasus, Midtøsten. Altså er Russland lik? Altså naturligvis er kanskje ikke Russland lik I alle regioner, men hva det som skiller Russland kanskje litt med tanke på andre regioner? Så kan vi starte tilbake igjen med nordområdene, hvis det går bra, Karin Anne. Ja, jeg fortsetter bare å stjele Kristian sine poeng, da. Han nevnte jo at... Altså, Russland I nordområdene jo en aktør som stort sett forholder seg til de gjeldende avtaler, internasjonale og andre avtaler som inngått. Det skiller det jo da fra, som Kristian var innom, på Ukraina. Så, I tillegg det jo, jeg har jo snakket mye om spenning og at du har økt militær aktivitet, men så klart den jo mye mindre enn I andre regioner rundt Russland. Og det jo viktig å ha med seg også. Så jeg tror kanskje vi har veldig kort tid, så gir jeg ordet videre. Ypperlig. Ja. Adrian, Europa jo mye da. Det kanskje vanskelig å svare på en russisk tilnærming til Europa, men... Ja, jeg tror ikke det jo ikke nødvendigvis en russisk tilnærming til Europa, men for å hoppe av det poenget jo at et viktig punkt her jo at russerne ser jo annerledes på Europa og på Østeuropa, det vil si den postsovjetiske sfæren, som vi har vært inne på. Og... For å si det på liksom, godt gammeldags geopolitikk, så vil jo de ha sin innflytelsesfære, og de vil ha anerkjennelse for at de har en innflytelsesfære i den postsovjetiske området. Og det som ofte blir clash I forholdet til EU, jo at EU insisterer på at de ikke driver med geopolitikk. De gjør jo det, men de gjør det ikke offisielt. Og så man snakker på en måte forbi hverandre her. Så... Hvorvidt det annerledes enn I andre områder, vet jeg ikke, men jeg tror russerne har vanskelig for å håndtere det. Det mye enklere når du bare kan snakke med noen som amerikanerne litt, og kineserne og sånn, hvor da har de den samme samtalen. Men med europeerne så blir det veldig sånn fort at de snakker forbi hverandre. Ja, du enig med det, Jakob? Det lettere å snakke med USA? Det definitivt slik at for Russland USA et veldig viktig, en veldig viktig samarbeidspartner, ikke minst fordi Russlands fremtid avhenger på en måte av hva USA kommer til å foreta seg, særlig på forsvarssiden. Vi ser at Russland har satset veldig tungt på å utvikle nye våpensystemer for å gjøre seg mer synlig på det amerikanske strategiske kartet, men en ting å utvikle disse systemer, en annen ting å sette I gang med et nytt kappløp som Russland kanskje ikke har økonomiske muskler til. Så jeg tror at Russland kommer til å prøve å glatte over dette forholdet til USA. En viktig dimensjon som kanskje litt underkommunisert at dette forholdet med Kina byr på en del muligheter per dagsdato, men jeg tror at det mange I Moskva som ser på dette forholdet så, også som en utfordring på lang sikt, og da kan USA også komme til å spille en mer sentral rolle I russisk tenkning rundt Russlands plass I verden, rett og slett. Interessant, vi kan komme tilbake til det, Tom. Men Kristian, det var du som tok opp dette poenget. Det noe verdi I det hele tatt å sammenligne russisk adferd I ulike deler av verden, eller hva tenkte du om? Ja, absolutt. Russland har jo en ulik adferd I ulike regioner. Jeg synes det veldig hyggelig at resten av panelet plukket opp noen av disse poengene mine og utdyper de. Jeg vil bare knytte noen kommentarer til dette begrepet revisjonisme. Altså innenfor statsvitenskapen og særlig disiplinen av internasjonale relasjoner så finnes det en interessant forskningslitteratur om fenomenet revisjonistiske stater som gjerne kontrasteres da med status quo-stater. Og noe enkelt så kan vi si at en revisjonistisk stat en stat som ønsker å forandre systemet som den en del av, og eller oppnå en mer fordelaktig posisjon I det systemet. Og det kan være, man kan være revisjonistisk på ulike nivåer, på det globale nivået eller regionale nivået. Og jeg synes kanskje det regionale som, som best fanger opp russisk adferd I Ukraina-Svartehavsregionen, altså revisjonisme på det regionale nivået. Og da vi litt tilbake til denne analogien som Ivar Neumann var inne på tidligere med dette Rocky Balboa-analogien. Altså man må finne en arena der man kan vinne, og det vel det kanskje Russland har prøvd å gjøre I Ukrainas Svartehavsregion, altså en region som de I militær forstand den dominerende overlegne parten. Takk. Vil du si det samme, Kristin, altså ikke I Kaukasus, men I Sentralasia? Ja, jeg tror jeg prøvde å hinte litt til det, men sånn jeg ser det så jo Sentralasia ganske interessant, fordi der tror jeg Russland spiller på et mye større spekter enn I en del andre stater, og at man ser, kanskje ser
At selvfølgelig så brukes det fortsatt, altså det utøves press på for eksempel dette med tilgang for migranter og sånn fra Sentralasia, men det også da dette forsøket på å skape en større positiv visjon, hvordan regionens utvikling skal gå, og at man mye mindre aggressiv da i møte med Kina i Sentralasia enn man har vært i møte med Vesten på den andre siden av det tidligere Sovjetunionen. Mm. Ja, veldig fint. Julie, du gjorde jo litt av den sammenligningen allerede mellom to regioner. Jeg følte meg litt misforstått nå, fordi at det hele øvelsen ja. Min var å si at når man ser på Russland i Midtøsten, så har de, skyver de fram en helt annen rollebeskrivelse av seg selv. De bruker andre deler av den utenrikspolitiske verktøykassa, mye mer diplomati, mye mer forsiktig med det militære, og de legger vekt på en annen del av folkeretten. Mens i Georgia-case, eller Kaukasus, og som da blir likt med Kristians case, så det denne rolleforståelsen av en eksistensielt truet stat. De bruker i verktøykassa si, bruker de nesten bare tvangsmidlene. Det finnes ikke noe sånn som kompromiss. Og de spiller på andre deler av identiteten. De spiller på dette broderfolkskonseptet. Det gjør de i forhold til Ukraina. Og det gjør det også i forhold til Georgia. Så det var poenget med presentasjonen min, faktisk. Det et veldig, veldig bra poeng. Da, Tom, Kina. Kina jo ikke bare, det ikke en region akkurat. Det jo et helt land, men mange regioner. Det et veldig stort land med økende makt. Og da har jo nettopp Russland måtte endre seg fra å være storbror til å bli lillebror. Og den endringen, den var jeg veldig spent på under studiene av relasjonene, og det virker som om russerne håndterer det ganske godt. Kineserne veldig flinke til å tekke russerne, vet akkurat hvordan de skal være fornøyd på mange områder da. Altså retorisk sett tenker jeg først og fremst nå da. Men altså, respekterer Russland som et tidligere imperium. Ja. Men tilbake til det Jakob sa, også, ja, ikke sant, trusselpersepsjon der er til stede med Kina som en sånn litt sånn usikker, udefinert, vag trussel der fremme, men det sekundært en umiddelbar trussel fra USA og Europa eller Vesten. Nettopp. For det, vi har ikke tid til det, men det et spørsmål vi kunne diskutert, jo altså, i noen områder som dere har lagt frem her, så har Russland et anstrengt forhold til aktørene, mens de andre ikke så anstrengt. Så vi kan ta det i neste debatt. Men gi en applaus til alle deltakerne.